Hei, hei. Velkommen til snekkerhjørnet her oppe i heima. I dag skal vi vise dere lekse hvordan du trullte tak. Vi skal kjøre isolasjon og lekte her i eininga her i heima. Her skal teres det over en pappløsning som støvrun har sett litt på. Ja. Kan du fortelle oss, Espen, her oppe i heimen, hva er det denne pappen egentlig utøver i et teknisk-messig, bygningsmessig sett med øynene til et privatperson som ikke har bygget før? Der var du. Ja, nå er det først og fremst for å beskytte mot virus. Ja, ja der kom ja. Den virusen at her i byggteknisk program også. Ja. Og her har vi tilskuer. Hvorfor synes du dette er så spennende? Jeg lærer stadig vekk noe nytt om virus, da. Jeg er jo fra helsedirektoratet. Og det er det, ja. Ja. Beskytte du følger rådene at du ikke skal dra til fjells? Snakker du om fjols til kjell? Nå er vi direkte inne i byggmagasinet. Og her går det i plastikk, og det som er, og det hostes. Og det harkes. Og det, her er det drama på høyeste nivå. Dette gjør vi jo nå for å holde... Ja, her ser du, han plaster til med kameramann. Her har vi han fra helsevesenet. Og han har jo enda etter drattribat. I hvert fall beskjed om vi skal være på hytta. Så, ja, riktig. Ja. Riktig, riktig. Sånn er det bare. Ja. Og vi setter pris på at du er her i byggmagen. Nei, nå kom plassen. Nei, skal vi se. Jeg ser reporteren her sliter også. Det er dramatisk. Vi kommer tilbake. Når vi teker byggteknikksmagasinet ned i stugu til Espen. Og etter en givende lærerik... Hva skal vi si? Kan vi kalle det et byggteknisk lærenemnd oppe i heimen her? Så vi har gått ned i stugu, og Espen skal fortelle oss litt om hvordan han synes dette kommer til å bli. Espen, hva tenker du om det som er gjort på hytta di i dag? Altså, jau. Ja. Nå kan vi jo reflektere litt over hva vi har gjort i dag. Jeg smeller i plasten mitt, så det smaler. Du kan si det mest prekære som har blitt utført. Hvorfor vil du si det, Espen? Fordi du kan si det at... Ja, du... Ja. Jeg skjønner hva du prøver å si. Og, ja, du gjør det. Ja, det gjør det. Men sånn som når helseministeriet også har vært hos deg og liksom bidratt litt igjennom disse tidene. Og, hva tenker du om det? Ja, nå har jo helseministeriet gått og lagt seg, tror jeg. Hva er det egentlig du tør å si til oss i Byggteknikksmagasin? Det jeg tør å si, det er at nå har vi lagt inn ankeret, da, som vi sier, i byggteknisk miljø, da, som vi sier. Det betyr jo egentlig da at vi har, du skjønner? Ja, ja. Kvisleis, er det du tar til deg omgivelsene nå som du, jeg tenker sånn at, du har en vakker natur, du isolerer, du setter på, du sperrer på en måte naturen utenfor deg selv. Ja. Byggteknisk magasin, så sier vi takk for følge for denne gang, og så kommer vi komme neste uke. Og neste uke, da skal vi handle om. Du er gjest. Da skal vi til Skarnes. Da skal vi titte litt på en stugge der, som huseieren har gjort mye spennende med. Så følg med. Neste uke. Nå håper jeg. Nå kan du drive og bry deg med dette.